Hei, alle sammen. Går det fint med dere? Ja. Ja. Det gjør det. Jeg skrev et sånn et foredrag. Kortet. Veldig kortet. Det er korteste foredraget siden vet da vel ikke jeg når det er siden når er det siden mor? Det er det korteste foredraget siden ja, siden i forrige dag, sier mor. Det er korteste foredraget siden morgenen forrige dag. Skål for et godt konjak. Ok, det smalt det. Så skal vi lese. Det kan hende at det blir litt feminint etter hvert, men det har ikke så mye å si. Nå må det bli nok med alle denne treningsgalskapen. Det er jo faen hutre med overalt. Man kan jo ikke åpne så mye som en jævla budstikke uten at det gliser en eller annen annonse om den perfekte kroppen imot meg som en bølge av perfeksjon. Ja, kropp. Ja, eller hvor skal det gå det her da? Ja. Den perfekte kroppen, at dere gliser mot meg om hvordan det skal se ut. Eller hvor fin den skal være. Og så sannsynligvis så renner det over alskens veksthormoner, steroider og hemorrider og mopeder og faens oldemor av så, ja. Nå ble det så gærlig med, nå ble det litt, nei da, nå ble det så gærlig med litt fett egentlig da. Det er ikke, nei, det skal, ja, det er 4 måneder jeg står, jeg har 14 når jeg sitter. Jeg koser meg eller? Ja. Så jeg bare ser, ja da, naturlig beauty er best. Vi ser sammen med neven i været. Naturlig beauty er best, ja. Jeg har fått meg en ny hatt, ja. Den er bra fin, den. Ja, det blir det. Ja. Den kostet ikke noe, for jeg bare fant den i år, vet du. Jeg vet ikke noe, men jeg fant den. Plutselig var den der. Jeg har fått den til noen sikkert. Og pipa har jeg lagt bort. Og sigarettpapir, og så trenger jeg ikke en pipe da, vet du. Nei. Nei, hva dere da? Hei! Ja, nei, altså, jeg synes det er fælt det, med alle de kroppene som skal være så fine. Jeg synes ikke det er noe fint det. Nei, veltrent kropp, æsj. Æsj! Det skal være litt over bukslinninga her, og litt over skoen nedpå der. Gjerne så fettet renner utenpå skoen, ut sånn, så nesten ikke toppen av skoen vises. Da er det fint. Ja. Og helst sånn at ræva for svært å pakke inn, ja. Det finnes ikke. Man må få på sånn, ja, man må få på teltservice da, for å kjøpe bukser. Ja, og på en plass de har hengekøyer for å få BH. Det synes jeg er fint. Og man har 3 setter på fly, og 4 på båt, og betalt dobbelt i pirbadet. Ja, det synes jeg har ikke noe å si det. Nei, for det er ikke så nøye her.
For eksempel mor Pia har hun har så fine øregobler. Helvete, ja. Ja, men ok. Men det var ikke så mye jeg skal si akkurat nå, nei. Ok. Vi snakkes siden. Åh, så fint, noen.